know it's kind of funny. Du er jo nettopp alt jeg oppsummerer. Du er jo det vi kaller en komplett dame. Du er alltid positiv. Du er familiens stødige grunnmur og trygghet. Det er alltid godt å komme hjem til... Og så er det en side av deg som jeg føler bare jeg kjenner, for du er liksom så følsom og god. Jeg føler meg høyt elsket og beundret av deg, og du gjør meg så lykkelig. For hvert år som går, så liker jeg deg bare bedre og bedre. Og når jeg ikke trodde jeg kan elske deg høyere enn jeg gjorde, så fikk jeg Ronja. Og så fikk hun Edvin. Og du visste seg å være den mest fantastiske pappaen jeg kunne ha valgt til mine barn. Jeg synes du er helt unik, og jeg elsker deg for hele mitt hjerte. Jeg håper vi blir 100 år sammen, og jeg vet rett og slett ikke hva jeg skulle ha gjort uten deg. Skål for min store kjærlighet. Sånn sett på slutten, så vil jeg si at du er en dame av det svært sjeldne. Skål, min magiske kone.